President, jeg vil starte med å takke representanten Wenche Olsen for å ta opp dette særdeles viktige spørsmålet, nemlig hvordan vi i Norge kan lære av den innsatsen som er gjort i den organiserte idretten for å bekjempe doping i de uorganiserte miljøene. Dette er en veldig viktig problemstilling som jeg er veldig glad for at en stortingsrepresentant fra regjeringspartiene nå tar opp. Men på dette området kan en konstatere at regjeringen er rettferdig. Svarene som man gir sine egne stortingsrepresentanter er like uklare som man gir andre interpellanter i denne salen. Høyre har tatt opp dette spørsmålet ved veldig mange ulike anledninger. Representanten fra Høyre, André Dahl, stilte spørsmål til kulturministeren om dette i september 2006, til justisministeren i mars det samme året, og til justisministeren i mai 2007. Høyre har også fremmet 2 representantforslag om det samme temaet. I de første spørsmålene, som blant annet dreide seg om å lære av Sveriges erfaringer med en nasjonal forebyggende dopinglovgivning, så var svaret fra Justisdepartementet at dette skulle man komme tilbake igjen i forbindelse med behandling av ny straffelov. Når en behandler ny straffelov, så behandler en ikke dette spørsmålet. Det var ikke forberedt fra regjeringen. Og siste gang Høyre tok dette opp, var altså i et representantforslag som ble behandlet i oktober i 2010. Da svarer justisministeren at dette skal behandles i forbindelse med Stoltenberg-utvalgets rapport som er på høring. Jeg har søkt i Stoltenberg-utvalgets rapport. Ordet doping er ikke nevnt en eneste gang. Men det er bra å høre at helseministeren da åpenbart har startet et arbeid for at dette temaet skal løftes inn i stortingsmeldingen om dette temaet. Men jeg håper også da, at det blir vurdert både det spørsmålet som representanten Wenche Olsen tar opp, nemlig behovet for å bygge opp et godt nasjonalt kompetansemiljø på dette området etter modell fra Sverige, blir besvart i den stortingsmeldingen, at den kommer i gang med det arbeidet, men også at det andre spørsmålet som ikke statsråden var inne på i det hele tatt, nemlig behovet for at det utformes en nasjonal forebyggende dopinglovgivning i Norge. Dette spørsmålet og forslag om dette, som sagt ble fremmet så sent som i oktober av Høyre og Fremskrittspartiet, ble nedstemt av Stortinget, og det virker ikke som om regjeringen jobber med den problemstillingen ennå, selv om dette ble varslet allerede så tidlig som i arbeidet med den nye straffeloven. Det vil være behov for begge disse 2 tankene i hodet samtidig for å kunne gjøre en godt nok arbeid mot dette miljøet. Informasjon, forebygging vil være viktig, er viktig fortsatt, men det er også viktig at samfunnet gir et klart signal i forhold til at doping er ulovlig, og at en får en nasjonal forebyggende dopinglovgivning. Så jeg håper at helseministeren i sitt neste innlegg kan gi et svar på om den problemstillingen også vil bli drøftet i forbindelse med stortingsmeldingen om ruspolitikken.